Välkommen till IFN Råvaror som vi spelar in och sänder ut måndag den 7 oktober, alltså ett år efter attackerna i Israel. Med oss för att diskutera Mellanöstern, oro och prispåverkan och också energi ur andra synvinklar har vi Tina Saltvedt, energiexpert förstås på Nordea. Stort tack för att du är med oss, Tina. Ett år har gått sedan attackerna i Israel. Oljepriserna är ändå lägre än vad de var för ett år sedan. Om man tittar ett år så har det inte varit någon stark utveckling för oljepriserna. Det verkar som att risk inte har varit en stark drivkraft på senare tid. Grunnen til at ikke oljeprisen har gått mer opp enn det den har gjort så langt jo at da denne uroen enda ikke har spredt seg til de oljeproduserende områdene i Mellomøsten. Men det jo det markedet frykter på sikt, at hvis denne konflikten som nå har holdt på et år, som du sa, da eskalerer og sprer seg til andre områder, for eksempel Iran, så det en stor mulighet for at det også kan påvirke oljetilgangen og eksporten av olje til markedet, og dermed også prisene i større grad enn det vi har sett nå. Och om vi tittar på en kursgraf med oljepriset det senaste året så ser vi en uppgång på senare tid. Nu är vi nästan uppe i $8 per fat. Det har stigit, fortsätter stiga idag ska jag säga. Så att det har ju skett en viss förändring i sentiment och en förändring i hur man ser på risken, antar jag, Tina. Eller vilka tror du är drivkrafterna bakom den senaste tidens uppgång? Ja, uppgången de sista dagarna är det ingen tvil om att det är nettopp fordi man är oroad för att også Iran kan nå trekkes inn i da denne uroen eller den turbulensen som foregår. Og Iran jo et veldig viktig, stort oljeproduserende land og eksporterer jo også til verdensmarkedet, slik at derfor har man jo også nå sett at denne risikopremien på olje har økt ganske kraftig. Fordi at hvis vi ser på resten av oljemarkedet, så har det jo heller vært en uro for at prisene kunne gå lenger ned, fordi Kina, altså en av verdens største importører av olje, har jo hatt en litt mer ustabil økonomi, og USA produserer jo veldig mye olje fra sine skifferformasjoner. I tillegg har jo også OPEC-landene snakket om at de kanskje kommer til, i hvert fall Saudi-Arabia, som lederen av denne OPEC-gruppen, har jo snakket om at de ønsker å kanskje øke sin produksjon på sikt, fordi at flere av de andre OPEC-medlemmene jukser, altså de produserer mer enn det de egentlig skal i forhold til samarbeidsavtalen, og at Saudi-Arabia da også ønsker å produsere mer for å ta tilbake mer markedsandel. Så det ingen tvil om at nettopp denne uroen som nå pågår i Mellanøsten, og uroen da for at uroen skal spre seg til mer oljeproduserende strøk har påvirket prisene. Jeg har litt stapler med blandede råvarer, det ser man også jernmalmspriserne som har vært kraftig svaga på grund av den svaga kinesiske økonomien som du beskriver. Men jeg vil ha din korte refleksjon innan vi går videre på varför det har dröjt så lenge innan vi har fått en uppgång i oljepriset på grund av den här oron. Det känns som att marknaden inte velat prisa in risk väldigt, väldigt länge. Har du någon tanke om varför det har varit så? Ja, altså, for et års tid siden så så vi at oljeprisen spratt litt opp på veldig kort sikt, fordi man var usikker på da, rett og slett hvordan denne uroen ville utarte seg. Og så ser vi jo at den hovedsakelig og geografisk har vært vært utenfor de områdene man produserer olje, og det har det ikke hatt noen påvirkning, eller en veldig stor påvirkning på olje. Nå ser man at Iran, som da trekkes inn, kan påvirkes, og det jo ikke egentlig bare produksjon av olje, men det jo også transport, fordi at Iran ligger ved dette viktige Hormuzstredet, hvor rundt 20% av den oljen vi forbruker hver eneste dag transporteres gjennom, slik at blir Iran dratt inn i denne konflikten i økende grad, så kan det ha stor påvirkning, både på produksjon, men også da på leveransene til verdensmarkedet. Og derfor så ser vi også nå at da denne risikopremien øker. Tilbake til OPEC, du nevnte jo produksjonen innom OPEC-medlemmerne, en veldig interessant fråga, tycker jeg. Hvilket pris er lagom för OPEC, tror du, för att den kartellens medlemmar skulle vara nöjda? Ja, i henhold till det internationella pengefondet så tränger Saudi-Arabien en pris på närmare $90 per fat
for ikke å produsere olje, for det gjør det til en veldig, veldig lav pris, men for å få sine nasjonale budsjetter til å gå rundt. Så de har jo prøvd å kutte sin produksjon, og jo da de facto leder av dette olje, altså OPEC, dette oljeproduserende samarbeidet, og også vært de som har kuttet produksjonen sin mest for å støtte prisene. Men så ser jo Saudi-Arabia at de har kuttet mye i sin oljeproduksjon for å få høyere priser. En del av de andre OPEC-medlemmene fortsetter å produsere mer enn det de har avtalt innenfor dette OPEC-samarbeidet. Og i tillegg så ser du jo at med høyere oljepriser så har det trigget mer investeringer og produksjon utenfor OPEC-samarbeidet. Nettopp for eksempel land som USA, deres skifferproduksjon. Og det har gjort det veldig vanskelig for OPEC og Saudi-Arabia å styre prisene og holde prisene høye. Og derfor så vurderer de nå å rett og slett droppe da dette samarbeidet og heller bare øke produksjonen, altså oversvømme markedet med billig olje, slik at de prøver på den måten å skvise ut en del av de dyrere produsentene, slik at de kan ta tilbake noe av den markedsandelen som de har mistet. Det her känns som någonting vi har hört förut, at man har försökt konkurrera ut amerikansk skifferolja förut. Är det här en evig dragkamp som vi kommer att leva med mellan Saudi och USA? Ja, dette har vi hørt før, fordi at det jo ingen tvil om at da skifferproduksjonen kom rundt, i hvert fall i store volymer i 2010 og så frem til 2014, så var man jo usikker på hvor stor del av markedet kan USA klare å ta igjen. USA var jo den dominante spilleren i oljemarkedet frem til 1970, men så tok jo da Saudi-Arabia over ettersom amerikansk oljeproduksjon falt. Og USA importerte mer og mer olje. Men så endret jo da denne skifferproduksjonen mye av dette bildet, og nå jo USA en av verdens største oljeprodusenter igjen. Og det har jo blitt en nøtt, altså OPEC vet ikke helt hvordan de skal takle dette problemet, slik at så lenge USA fortsetter å produsere såpass mye olje, så det klart at det utfordrende for OPEC-landene å da balansere markedet slik de gjorde da frem til 2010, og ikke minst 2014 som OPEC da måtte oppgi dette samarbeidet, og vi husker at prisene kollapset. Apropos prisrørelser da, en veldig öppen filosofisk fråga. Hva best, låga eller høye oljepriser? Høye priser jo dämpande för konjunkturen och inflationsdrivande. Men å andra sidan kanske det sporrar en grön omställning. Låga oljepriser är väl dåligt för Saudiarabien och USA, men bra för ekonomin i det stora. Dina öppna filosofiska tankar om olika prisnivåer? Ja, det där är ett gott spørsmål, för det är vilka briller har man på sig, men det är klart att högre oljepriser, det ger ju större intäkter till oljeproducerande och exporterande länder. Men så har man sett at denne påvirkningen har ikke symmetrisk effekt, slik at det legger jo, altså høye oljepriser legger en demper på verdensøkonomien. Og det jo klart at høye oljepriser jo en stor byrde for veldig mange av de store oljeimporterende landene, og det har hatt større påvirkning enn at da de store oljeproduserende og eksporterende landene har fått økte inntekter. Hva betyr så høye oljepriser? Jo, det betyr jo at vi begynner å redusere forbruket, altså vi prøver å kutte ned på det forbruket vi har. Det jo bra for klima at man reduserer forbruket. Og så vil vi jo prøve å finne billigere løsninger. Og det vi ser da, og det jo litt av den effekten, det var jo høye gasspriser først og fremst, men også høye oljepriser, var etter invasjonen av Ukraina og mindre tilførsel av olje og gass fra nettopp Russland til det europeiske kontinentet, var jo økte investeringer i nettopp fornybar energi og elektriske biler. Så den øker jo tempo i dette skiftet. Men samtidig så jo også økte oljepriser, det jo en trigger for økte investeringer, i hvert fall på kort sikt i land som USA og denne skifferproduksjonen, fordi den lett, altså den tar ikke så veldig lang tid fra man investerer til oljene ute i markedet. Det tar en 8 måneder kanskje. Hvis vi ser på Nordsjøen her i Norge, så tar det jo over 10 år fra man begynner å lete til oljene ute i markedet. Så derfor så har de kortsiktige oljeprissvingningene mindre å si.
Du som följer, du följer ju den gröna omställningen ur många olika perspektiv. Jag har ju en känsla av att väldigt många tillgångar, både aktier inom solenergi och vindkraft, handlas till väldigt låga multiplar. Att den gröna omställningen just nu är väldigt billig på marknaden. Har du någon reflektion kring det? Och kan höga oljepriser bli en trigger för förändring på hur man ser på hållbarhet? Ja, alltså jag följer inte bolagen på sånt sätt. Jag ser mer på de både stora bilder, men det är ju alltså det är ju intressant att se hur olika delar av förnybar industrin, för att vi ser ju att kostnaden med att producera speciellt sol och också batteriteknologi, den har ju kommit kraftigt ned de siste årene, og det är ju, vi ser också att hvis vi ser på tallene från både Bloomberg New Energy Finance och det internationella energibyrået, så ser vi ju att investeringarna har fortsatt att öka, slik att noe motvirker, altså de høyere rentene, høyere kostnader innenfor visse segmenter av fornybar energi som sol- og batteriteknologi har da blitt motvirket noe av lavere kostnader, mens sånn som vi ser at vindenergi, spesielt offshore vind, har jo hatt større utfordringer med de høyere kostnadene, men også da stopp i disse lange altså leverings- og disse lange kjedene som har gjort det mer utfordrende. Så langt så ser vi jo, og det blir jo spennende nå til onsdag, så kommer det internasjonale energibyrået med en oppdatering rundt nettopp fornybar energi, så da får vi også en oppdatering på hvordan det går med denne omstillingen. Men sol- og batteriteknologi er jo de områdene som fortsatt har hatt, altså som man fortsatt ser at investeringene har økt de senere årene. Jätteintressant. Jag ser fram emot att läsa mer på onsdag. Allra sist, har du någon prognos för oljepriserna framöver? Eller är det svårt att göra någon bestämd estimat i de här turbulenta tiderna? Nej, det är inte jag som lager estimater på oljepriserna. Men som du säger, det är väldigt, väldigt vanskligt att lage någon estimater för oljeprisen för ögonblicket. Fordi så pass mycket blir styrt av det politiska bildet. Och förutse politiken, det är veldig, veldig vanskelig. Så i disse dager så er det særdeles turbulent og vanskelig for de som lager prognoser. Men ikke desto mindre interessant og viktig å prate om det. Vi er veldig takksomme at vi fått gjøre det med deg, Tina Saltvedt, forstås energiekspert på Nordea. Stort takk!